Median är beskrivet som den mittersta värdien i ett talmateriale. Ett talmateriale som är ordnat i stigande räckefölje. Och till forskjell från genomsnittet så lär sig medianen sig påverka av stora avvik. Så att hvis det är väldigt stora forskjeller i talmateriale så kan genomsnittet lär sig påverka, mens median det är liksom den mittersta värdien uansett. Och jag ska bruka 739 för att visa hur lätt du kommer fram till medianen. Och där är två måter vi måste ta hänsyn till. Det ena är hvis vi har med ett talmaterial som är oddetal. Och den andra metoden är hvis du har ett talmaterial som är partal. Hvis du har ett talmaterial som är partal, då får du nämligen to tall i mitten. Då må du vite hvordan du skal gå fram for å finne medianen til slutt. 739. Da bruker jeg først en først bruker jeg 739, og der ser vi at vi har 1, 2, 3, 4, 5 altså. Jeg skal lese den etterpå, men vi har fem personer, vi har altså et oddetal, og da er det greit å finne medianen i midten, tallet i midten. 739. Fem venner sammenlikna hvor mange penger de hadde. Reidar hadde 32 kroner, Hilde hadde 27 kroner, Laudium hadde 54 kroner, Kjersti hadde 48 kroner, og Tone hadde 38 kroner. Finn medianen. Og då begynner jag med 739. Reidar, 32 kroner. Hilde, 27 kroner. Laudium, 54 kroner. Kjersti, 48 kroner. Og Tone, 38 kroner. Vi ordner dette tallmaterialet i stigende rekkefølge for å kunne finne medianen. Nå begynner vi med det laveste, det er 27. Så har vi 32. 38. 48. Og 54. Her har vi altså et tallmateriale som er oddetal. Og det midterste tallet her, det er 38. Vi kan då med en gång svara att medianen är 38. Jag kan lägga till regningen. La oss så tenke oss at vi forandrer litt på 739, og vi får inn Harry også. Harry han har 63 kroner. Og da får vi et tallmateriale som er partall. Vi har 6 kroneverdier. Framgangsmåten til å begynne med er det samme. Vi ordner i stigende rekkefølge, slik at vi får 27, 32, 38, 48, 54 og 63.
Vi ser her at vi har to tall i midten, nemlig 38 og 48. For å kunne finne medianen av tallmaterialet nå, eller medianen i tallmaterialet, så må vi ta gjennomsnittet av disse to tallene. Og gjennomsnittet har vi jo allerede lært oss i en tidligere video. Så det vi gjør er å ta 38 pluss 48 delt på 2. Det blir 38 pluss 48 er lik delt på 2. Og vi prøver en gang til. 38 pluss 48 delt på 2 blir 43. Stopp litt mer. Medianen er 43 kroner. Oppsummert, tallene må ordnes i stigende rekkefølge. Median er det midterste tallet i rekka. Vit altså det er et oddetall, så er det det midterste tallet i rekka. Er det to tall i midten, så finner du gjennomsnittet av de to tallene. Og gjennomsnittet der er da medianen.